Først litt om Win Me Credit. Det gikk som det skulle onsdag denne uken. Oppskriftsmessig seier, kan vi vel si. Ja, det gjorde det. Han sto veldig riktig til. Han hadde bra startspor, og ja, du så konkurrentene hadde respekt for han. Så løpet ble veldig enkelt. Jeg har hørt at det er en litt spesiell hest for deg. Ja, det er jo det. For det første så er det fordi at vi har tatt han hjem her på gården som vi bor. Og fra dag 1 av når hesten kom fra USA, så merket jeg det var noe spesielt med han. Og han har jo utviklet seg enormt, den hesten her. Det er en liten, lett modell som liksom takler alle baneprofiler. Han går alle distanser. Og det er en sånn hest du blir glad i, så du får et forhold til. Er du mer her nå, og mindre på Uleberg, nærmere familien og sånn her, enn det du var før? Ja, kanskje litt så er jeg det, men fremdeles så er jo mesteparten av tiden på Uleberg, og det kommer det fortsatt til å være da. Men her kan du liksom holde på litt lenger på kvelden. Så det gjør at det, men det er ikke så stor endringen fra før, det er det ikke altså. Nei. Så du vil opprettholde det å ha to baser, kan du si? Ja, det kommer jeg til å gjøre. Hensikten med å ha en stall her var de som skulle ha fri litt, kanskje de som var skadet. Så skulle stå her og koble av litt, men så ble det til at vi begynte å starte litt løp med de, og de trives veldig bra nede. Så det blir som miljøskifte, kan du si. Ja. Men du foretar jo noen endringer nå. At du reduserer antallet hester, blant annet. Hva ligger til grunn for det? Jeg gjør det fordi at nå har jeg har lagt på 60 hester. Og det er ganske mye jobb med det. Og personalet har jobbet utrolig mye i det siste. Og det har litt med årstiden å gjøre. Tidlig er mørkt, og jeg har lyst til å ha litt mindre hester nå i vinter. Og heller bruke litt mer tid på de. Og jeg tenker også på personalet. At ikke de skal få så lange dager. De reiser ganske mye, og de blir rett og slett sliten. Mm. Du skal kjøre litt mindre selv også i tida som kommer? Ja, litt grann. Jeg skal kjøre en par-tre ganger i uken, det skal jeg. Så det at, men hestene må jo gå løp, og de skal jo starte på banen. Men jeg har lyst til å tilbringe mer tid med trening. Det har jeg. Så det er så mange flinke kusker som hjelper til og som kan kjøre. Så det at jeg vil gjøre det noen måneder fremover. Så du sier det er først og fremst av hensyn til å få mer tid til rollen din som trener? Eller har det også noe med familiære hensyn? Det er det også, fordi at dette krever så, som de fleste vet, krever så mye tid. Og jeg har jo barn som jeg har dårlig samvittighet overfor, for jeg får ikke følt opp sånn som jeg ønsker. Så yngste datteren min er jo sprangrytter, og sønnen min spiller håndball, så jeg vil prøve å følge opp litt mer enn jeg har gjort tidligere, og være til stede når de deltar i stevner. Men de hestene som står her, de får jo også familien ta del i, og som en felles familieaktivitet tidvis. Ja, det er riktig det. Det er jo samboeren min som styrer den avdelingen her, og datteren min er jo her etter skolen. Så det at det fungerer veldig fint, altså. Så på den måten så får vi mer tid sammen. Er du mer familiemann nå enn du var tidligere? Ja, siste året så har jeg blitt det, faktisk. For det at det var for mye fokus på trav og reising og kjøreløp, at det er nesten litt skremmende å si det, men du glemte familien på en måte. Hva var et vendepunkt for å få deg til å snu litt på den innstillingen? Det har vel litt også med alder å gjøre, vil jeg tro. Og jeg følte her for et år siden at jeg måtte prøve å gjøre et eller annet med det livet som jeg hadde. Det var et veldig jag, det var det også. Så, og uten familien så hadde ikke resultatene vært så bra som de er. Du fikk jo en kjedelig skade her også for en tid tilbake. Var det med på å dytte deg litt inn på de tankerekker? Ja, det er helt riktig som du sier. Fordi at jeg satt hjemme i 6 uker, og da fikk du tid å tenke deg litt om. Og liksom, du tenker jo på fremtiden, hvordan den vil bli, og du legger litt i planer og sånn. Så det var nok en årsak til at jeg har forandret på en del ting. Har du fortsatt ambisjoner om å være Norges beste stall? Ja, det har jeg. Helt klart. Mm. Det er ikke noe mindre viktig for deg å være på toppen?
Det betyr også å være på toppen, det betyr mye, det er klart. Jeg vil jo prøve å forsvare den posisjonen jeg har vært de siste årene. Og den posisjonen har du hatt også sammen med broren din. Dere har hatt et, og har et viktig samarbeid som vi også har snakket om før. Og i idretten så er det noe som heter Never Change a Winning Team, da. Men nå gjør jo likevel noen endringer. Hvorfor kommer de? Ja, vi, for det første så har vi alltid hatt et bra forhold. Både meg og Atle, det har vi gjort. Og vi har gått bra sammen, vi har jobbet bra. Og det blir ikke så veldig stor forandring enn det har vært tidligere. Han vil bidra og hjelpe til med hurtigkjøringen på Ulleberg. Og et par-tre ganger i uken, det gjør han. Og vi har jo veldig mye kontakt om dagen og snakker om ting. Både trening og løpskjøring og sånne ting, så det at noe stor forandring, det blir det ikke. Men formelt så er det en forandring at du skal hyre han inn, slik ja. Jeg har forstått det. Hvorfor vil man ha denne formelle endringen på det? Jeg følte det var riktig at vi gjorde det på den måten nå, så det at jeg vil jo fortsatt bruke hans kunnskaper, og som du sier, med hurtigkjøring og sånne ting, men det er jo et par dager i uken, det er litt roligere, og da kan han gjøre litt andre ting som han ønsker. Så du vil fortsette å ha kontakt med han hver dag, da? Du og han? Hver eneste dag. Vi snakker med hverandre mange ganger for dagen, og det kommer vi til å fortsette å gjøre. Mm. Men når man jobber så tett sammen som dere gjør, da, og i så tett forhold da, med personligheter som dere er begge to, hender det at det tærer på også? Ja. Det gjør det. Det er jo helt naturlig at det gjør. Så vi har jo våre konflikter, kan du si da. Det har vi, uten at det er noe dramatikk i det. Og vi er jo uenige om en del ting. Og sånn må det være. Men vi diskuterer jo mye sammen, og vi finner en løsning på det. Og det er jo ting som han sier som jeg er uenig i. Og motsatt selvfølgelig. Det er det. Men stort sett så finner vi en løsning på det. Men iblant så kan det... Så kan det gå litt helt for seg, ja. Det kan det. Men er en sånn slitasje med på å forme de endringene som man nå gjør? Ja, det er slitasje, men nei, jeg vil ikke si det. Så, som vi sa i sted, det blir ikke så store endringer. Men ja, vi får se fremover hva som skjer. Hva tenker du fremover da? Hvilke ambisjoner har du for si det neste året? Nå har jo, i fjor var jo et fantastisk år med antall seire, som er helt umulig å gjenta. I år har vi passert 200 seire på stall, og vil vi klare det til neste år, så det er en veldig bra prestasjon. Fordi at det blir stadig tøffere, og samtidig som du får nye hestemateriale. Det er veldig sjeldent at samme hesten vinner masse løp år etter år. Så du må hele tiden være på jakt etter nye kunder og nye hester. Det må du. Og skal du greie å holde det på toppen, så jeg kommer ikke til å ligge på latsiden, selv om jeg trapper ned litt. Det blir fortsatt mye jobbing. Ja da, det blir det, men det blir ikke så mye reising på meg som det har vært tidligere. Familiemannen Frode Hamre? Ja, det kan du si. Samtidig så begynner disse barna å vokse til. Så det er at, men jeg føler at jeg har liksom funnet en bra løsning nå på tingene.